God dag alle sammen. Mitt navn er Roger Kvam. Så velkommen til det første webinaret i regi av det nasjonale Høyre og kompetansesenteret for HPC. Kompetansesenteret er et samarbeid mellom NORS, Sigma 2 og SINTEF for å hjelpe private bedrifter og offentlig forvaltning med å ta i bruk større dataanalyse og regneressurser og tilhørende teknologier som kunstig intelligens og maskinlæring. Kompetansesenteret er et lavterskeltilbud finansiert av det norske forskningsrådet og Euro-HPC Joint Undertaking. Vi starter webinar-serien i dag med et veldig spennende tema, hvor vi har fått med NBIM, også kjent som oljefondet, på besøk for å fortelle om deres migrering til skyen. Det som vi synes gjør deres migrering til skyen veldig spesielt spennende, er at de ikke bare konverterte egen infrastruktur til VMA i skyen, at de også benytter anledningen til å gjøre store forbedringer på hvordan IT-systemene implementeres, likeholdes og skaleres. Vi har presentasjonene i tre deler, hvor vi starter først med AG Bakker, som er CTO i NBIM. Han leder teknologiavdelingen i NBIM for oljefondet, som består av et globalt team av 110 teknologer, som er lokalisert i Singapore, Oslo, London og New York. Og AG vil fortelle om hvordan NBIM gjorde skymigreringen av oljefondet sine systemløsninger. Så skifter vi over til Håkon Fjellberg, som er Global Head of Technology og Support. Og Technology Support-teamet sørger for dypt sikkerhet, support og videreutvikling av teknologiinfrastrukturen og klientplattformen. Håkon skal fortelle om hvordan NBIM gjør drift av oljefondet systemløsninger i sky. Og sist men ikke minst, så har vi Håkon Brynnelsen, som er Head of Cloud Services i NBIM. Og Cloud Services er et globalt team som drifter og automatiserer og videreutvikler NBIM sin cloud-plattform. Og Håkon skal fortelle om LiveNow, som er den websiden som viser fondets verdi til enhver tidspunkt. Etter presentasjonene så har vi satt av en del tid til spørsmål. Så vi oppfordrer alle deltakere til å stille spørsmål med spørsmålsfunksjonen i Zoom. Og da tror jeg egentlig vi bare starter med en AG. Takk skal du ha, Roger, og takk for introduksjon. Jeg tenkte jeg skulle begynne med å fortelle litt om oljefondet, sånn at dere vet hva vi driver med. Og hvis du går til neste slide, Håkon. Og en til. Så vår hovedoppgave er egentlig å sørge for at den olje og, eller de olje- og gassinntekter som den norske stat mottar, blir omgjort til finansielle aktiva. Så vi forandrer egentlig formuen som Norge har til en finansiell formue. Og det har vi i fondet holdt på med siden 1996, da vi fikk de første innskudd. Og over tid så har vi da fra olje- og gassinntektene fått nærmere 3000 milliarder kroner i tilførsel. Så har vi skapt en avkastning på nesten 7500 milliarder kroner. Så forvaltningen har vært en veldig, veldig viktig bidragsytter til at vi har fått så stor verdi i fondet. Ved slutten av tredje kvartal så var fondet i underkant av 12 000 milliarder kroner, og forskjellen mellom de to tall som jeg nettopp nevnte og de 12 000 milliarder er da effekten av, av kronekursen, som også påvirker litt verdien av fondet. Fondet er en global organisasjon, hvis du går til neste slide, Håkon. Med et behov for å kunne operere i alle verdensdeler, så vi har to kontor i Asia. I Shanghai så har vi porteføljeforvaltere som følger det kinesiske markedet, og i Singapore så har vi både porteføljeforvaltere og tradere og operasjonelle team som sørger for for eksempel oppgjør av vår verdipapirhandelsaktivitet i Asia. Så har vi kontor i Oslo og London med porteføljeforvaltere i begge lokasjoner og tradere kanskje primært i Oslo, som da dekker den europeiske tidssonen. Og så har vi et kontor i New York som sørger for at vi dekker den amerikanske tidssonen, og der er selvfølgelig USA og Canada veldig viktige markeder for oss.
Alt i alt så vi litt i overkant av 530 ansatte, og vi er veldig internasjonale, så vi har mer enn 30 nasjonaliteter i organisasjonen. 12 000 milliarder, det er et stort beløp, og sammenlignet med andre fond, så er vi et veldig, om ikke det største fondet, et veldig stort fond, om ikke det største, og investerer som sagt globalt, og vi investerer også med en veldig lang investeringshorisont, så vi trenger ikke gjøre veldig kortsiktige tilpasninger i porteføljen. Og vårt mål er å få høyest mulig avkastning på den formuen som vi forvalter. Vi har ikke lov til å gjøre investeringer i Norge. Dere ser her at en stor del av investeringene skjer i Nord-Amerika, Europa, og så resten skjer da primært i Asia. Og de investeringene som vi gjør er for en stor del aksjer, så vi har en aksjeandel på rundt 70%. Og så er resten fordelt over renteinvesteringer, som er mellom 25% og 30%, og vi har også en del eiendomsinvesteringer. Og vi har en organisasjon som da har en ambisjon om å bli det beste globale investeringsfond i verden. For oss er ansvarlig forvaltning veldig viktig, sånn at vi kan investere på en ansvarlig måte. Vi ser at teknologi er enormt viktig for oss, og vi ønsker å bli sett på ikke bare som en kapitalforvalter, men også som en ledende teknologiorganisasjon. Og vi ønsker å være mest mulig åpen om hva vi gjør. Så det er kort om oljefondet. Så skal jeg si litt om skireisen vår. I 2017 så var situasjonen i NBIM denne her. Vi hadde da selvfølgelig de fem kontor som jeg nettopp nevnte, de blå bokser på sliden her. Vi hadde to datasentre i Amsterdam, og de to datasentre de ble da forvaltet av en ekstern IT-leverandør. Og de opererte primært ut av to indiske lokasjoner i Bangalore og i Pune. Og derifra så drev de egentlig med fjerndrift av de to datasentrene i Amsterdam, og fjerndrift av nettverk mellom datasentrene og våre kontor. Så hadde vi også en del folk fra den leverandøren on-site på de forskjellige lokasjonene. Så det var en ekstern IT-leverandør som spilte en viktig rolle for oss. I 2017 så drev vi da å se på en ny strategiplan. Vi har da strategiplaner som vi utvikler i treårsperiode, og skulle lage en ny plan for perioden 2017-2020. Og vi fant da ut at denne modellen her var grei nok, men ikke mer enn det. Så vi ønsket å komme i en situasjon der vi fikk mer kraft i IT-leveransene. Hvis du går til neste slide også. Og for oss så betydde det mer kraft, betydde at vi hadde god kvalitet, men vi ville ha bedre kvalitet. Vi hadde grei fart, men vi ville bli enda raskere. Og vi var ikke helt komfortable med et sikkerhetsoppsett og sikkerhetsoperasjoner som ble levert av en stor leverandør i en fjern geografi, og som ikke var hovedaktiviteten for den leverandøren. Så vi tenkte på hvordan kan vi få mer kvalitet, mer fart og bedre sikkerhet i våre løsninger. Og da fant vi ut at vi måtte bort fra den tradisjonelle modellen med datasenter og en ekstern leverandør. Vi kunne valgt en annen leverandør, det ville ikke blitt bedre. Vi måtte tenke helt annerledes. Vi så at i det gamle oppsettet så var kvalitet vanskelig å forbedre, for mange av IT-arbeidsprosessene var manuelle. Vi ville ha mer automatisering, det gir mer konsistens. Vi så også at i et datasenter så er skalerbarheten og elastisiteten som man har, den er begrenset. Hvis du skal ha mer kapasitet, så må du kjøpe noe. Du har en innkjøpsprosess, det må installeres, det må testes, det tar veldig lang tid. Det gjorde oss trege.
Og vi så også at hver gang vi skulle gjøre noe, så måtte vi involvere leverandøren. Det ble alltid en diskusjon om tid og penger og prosjekter og alt det der. Det ble for tregt for oss. Og som sagt så var vi ikke komfortable lenger med det sikkerhetsoppsettet som vi hadde. Vi fant da ut at for å komme ut av den modellen, så var skytjeneste egentlig det eneste alternativet for oss. Hvis du går på neste slide også. Og da definerte vi en fremtidig driftsmodell for våre IT-tjenester som var basert på disse fire elementer. Så vi sa at vi trenger skytjenester, standardisering, bruke vanlige standard skytjenester. Vi trenger mye mer automatisering av disse tjenester. Vi må ha spesialister på områder som vi ikke kan, i stedet for å bruke en stor generell leverandør som er ganske bra på mange ting, men ikke helt super på spesialområder. Og det alt det der førte da til at vi måtte bygge mer intern kompetanse for å støtte våre investeringsteam. Og denne driftsmodellen, den førte da til at vi satte i gang et stort prosjekt, og det kalte vi for ISAC. Så ISAC kom da fra, forkortelsen kommer fra intern kompetanse, spesialtjeneste, automatisering og cloud. Det var vår ledetråd de nærmeste årene. Gå på neste slide også. Og som sagt så satt vi med denne strategivurderingen tidlig i 2017. Det første vi gjorde, det var da å begynne å tilpasse vår organisasjon, så vi tok en del av sikkerhetsoppgavene hjem og etablerte et sikkerhetsdriftteam. Så laget vi et vel gjennomtenkt mandat for dette prosjektet, ISO-prosjektet som jeg nettopp nevnte, og så brukte vi egentlig 2017 primært til å lære mer om skytjenester, for vi kunne en del, men kunne ikke så veldig mye. Vi hyret inn en del eksterne konsulenter som hadde vært med på store skymigreringer før, og satt dem sammen med våre egne team for å skape fremtiden i NBIM, for å lære mer om hvordan vi kunne bruke cloud. Den gjengen den satt vi på et eller annet tidspunkt etter sommeren 2017 sammen i noe som vi kaller for Cloud Center of Excellence, CCOE. Og til Cloud Center of Excellence-teamet så sa vi at dere må bare bevise for oss at våre viktigste løsninger kan kjøre i skyen. Og det brukte de da siste kvartal 2017 på. Så jeg husker at vi hadde noen møter der de da hadde satt opp en greie der de trykket på en knapp, og så kom all underliggende infrastruktur på en av våre viktigste løsninger opp, og det fungerte. Så de gjorde en del sånne øvelser for å overbevise hele organisasjonen om at dette ville fungere. I slutten av det året så hadde vi lært så mye at vi var komfortable med å gå videre. Da satte vi i gang en anskaffelsesprosess, og vi måtte kjøpe både skytjenester og så sikkerhetstjenester. Så det ble to anskaffelsesprosesser, eller RFP'er, som da gikk første halvdel av 2018. I april 2018 så valgte vi da Amazon Web Services som skytjenesteleverandør. Månedene etterpå så laget vi vår landing zone i Amazon, sånn at vi sikret oss at måten vi satt opp tjenester på i Amazon var helt sikker. Og vi laget en migreringsplan for alle våre vel 100 løsningsklustre. Og etter sommeren så begynte vi å eksekvere den planen, så den første løsningen gikk da 8. august 2018. Og den siste av de vel 100 løsningsklustre gikk 24. mai 2019. Og omtrent samtidig så fikk vi da implementert den sikkerhetsleverandøren, så da var alt på plass i cloud. Vi kunne lukke datacenteret og vi kunne avslutte prosjektet. Og det 2,5 år siden, og i de 2,5 år så har vi gjort oss veldig god erfaring på hvordan vi drifter i cloud. Så det skal Håkon Brynesen fortelle dere nå om. Takk, Akke, og takk, Roger. Jeg innser det å komprimere 3 år med skyerfaring på under en halvtime kan være utfordrende, så jeg må tillate meg å hoppe over dype tekniske detaljer, men jeg bare spørre hvis det noe spesifikt dere er ute etter. Men det to punkter som kommer til å gjenta her seg, og det ene er automasjon, og det andre er kompetanse. Så nå som vi hadde bestemt oss for hvilken skyleverandør vi skulle
benytte oss av, så måtte vi da tenke på hvor vi skulle implementere infrastrukturen vår, hvor skulle vi flytte systemene våre til. Og her det i enhver store skyleverandører mange valg å ta. Det mange regioner rundt omkring i verden, og det fristende å tenke at du skal ha redundante systemer som skal gå på tvers av regioner, og det kommer veldig an på applikasjonen. Det sånn typisk konsulentsvar det kommer an på, men der det jo noe å lære seg om applikasjonsstøtte, ofte tredjepartsleverandører som har støtte for eller ikke støtte for at du har dataene separert fra applikasjonslag. Det treghet når du snakker om kommunikasjon på tvers av hele globen. Og selvfølgelig når du da kommuniserer på tvers av regioner, og så går informasjon over internett. Og da må du se på hvordan applikasjonene snakker sammen, sikre den kommunikasjonen, SSL, kryptering og så videre. Og en annen aspekt som kommer inn at de forskjellige regionene, lærte vi fort, i AWS som ble vår skyleverandør, hadde forskjellige funksjonaliteter. Så hvis det var noe funksjonalitet som vi var ute etter, eller en tjeneste som vi var ute etter, så var vi noen ganger låst til å bruke noen regioner over andre. Og som et annet aspekt så viser det seg at kostnader også forskjellige fra region til region. Ikke veldig mye, men når det snakk om noen sendt mer per CPU-time i en region over en annen, så kan kostnaden over tid faktisk balle på seg litt. Og i tillegg til det, så skal ikke jeg få kludre for mye, men personvern kommer fort inn i dette her. Forskjellige land har forskjellige lover. Hvis du ser på USA og det som skjedde etter med Patriot Act og det som skjedde etter 11. september, så må du tenke litt på hvor du lagrer dataene dine, og hvor kritisk det for deg at ingen får innsyn i det, uansett hva som skjer. En annen ting var rundt vår kontostruktur. Vi har lært mye siden vi startet i 2019, og dette knyttes til hvordan vi splitter tilgangskontroll. Når vi først startet, så bygde vi 5 kontor i AWS. Vi bygde en konto for produksjon, en konto for dev, en konto for test og så videre. Nå har vi 200 kontor som vi automatiserer ved bygging, tilgangskontroll, nettverk, og alt fullstendig automatisert. Så igjen, det ikke meningen å komplisere, men å påpeke at denne skymigreringen krever kompetanse. Og det har NBIM da jobbet aktivt også med våre tredjepartsleverandører for at de kan følge med i vår strategiske retning og sørge for at applikasjonene støttes av den teknologien som ligger i sky. Hvis du hopper et tak videre, Håkon. Så vi jo fortsatt ikke ferdig, for når du først har bestemt deg for hvilke regioner du ønsker å putte infrastrukturen din i, så må du tenke på hvordan den skal bygges opp. Og dette kanskje et bilde som en del av dere kjenner til allerede, forskjellen mellom det som kalles IaaS, PaaS og SaaS. Altså det infrastruktur som en tjeneste, tradisjonelle servere og den type ting. Det en platform as a tjeneste, as a service, det jo da type databaser eller lagring som kommer ferdig konfigurert av leverandøren, men hvor du selv må drifte teknologien bak det. Eller det SaaS, det en ferdigbygd tjeneste som du bare kobler deg på og benytter. Og da måtte vi inn i vår systemportefølje, og så måtte vi se hvor det applikasjonene våre passer best inn. Vi jobbet igjen veldig hardt med våre leverandører, for et av våre ønsker da å gå mot det vi kaller least managed. Det vår strategi. Vi ikke en stor bedrift, vi forvalter en stor pengepunkt, men vi har ikke veldig mange mennesker, som lignet med større amerikanske selskaper. Så det å ha muligheten til å ha en skyleverandør som håndterer mesteparten av infrastrukturen for oss, det er det vi ønsker. Men når vi da går til våre tredjepartsleverandører og sier at nå ønsker vi å kjøre databasene på en ferdigbygd PaaS-tjeneste fra skyleverandøren, så sier de nei. Og da gjelder det å faktisk gå i dialog med de og forklare de og jobbe ut en proof of concept som viser de at dette fungerer. Vi har automasjon rundt det, det trygt, det sikkert, og det har vi også brukt en god del tid på rett og slett overtale våre leverandører til at det sikkert. Over tid så viser vi det gang på gang at dette bare fungerer. Hvis du hopper et hakk videre, Håkon. Og måten vi da bygger infrastrukturen vår på automasjon. Automasjon, automasjon, automasjon. Vi har lært oss mye siden vi startet her også. Vi bruker PowerShell for Windows, Bash for Linux, Python for alt imellom og utenfor. Vi bruker i AWS det som kalles CloudFormation for bygging av infrastruktur. Her det mange buzzwords og mye teknologi, men dette ting som vi måtte lære oss for å rett og slett bygge opp automasjonen for oss. Det vil da tillate oss å
gjenta oppbyggingen av tjenestene, og det vel der vi har fått den største forbedringen, at når vi først har automatisert oppbyggingen av infrastrukturen, så kan vi ta den ned, vi kan spinne den opp igjen. Alle installasjoner skrives i kode, og alt følger da kodeendringer og det som kalles CICD, altså Continuous Integration og Continuous Development. Med en gang du gjør en endring av kode, så slippes det ut i produksjon etter automatisk testing eller peer review. Og vi bygger også all infrastrukturen vår som så mye som mulig som modulbasert. Så hvis vi da skal lage en Windows-applikasjon, så bygger vi det som en chocolatey-pakke. Hvis vi skal bygge en Linux-applikasjon, så bygger vi det som en RPM-pakke eller en IAM-pakke eller en DEM-pakke, kommer helt an på. Men vi bygger det som en pakke, for da er du igjen ikke avhengig av skyleverandøren, men du bygger automasjonen på basis av den teknologien du bruker. I tillegg så tar vi alle loggene og aggregerer det inn til en sentral log-aggregator, og det er viktig, fordi i sky så vil infrastrukturen stoppe og starte, og servere dør regelmessig, og vi trenger å kunne gå tilbake i tid og se det totale bildet over tid. Så vi henter ut alle loggene, putter et sentralt sted, og så kan vi da aggregere dette. For ikke snakke om at alt dette passer naturlig i vår disaster recovery-prosesser, med at vi kontinuerlig øver på å gjenoppbygge våre systemer hele tiden. Og dermed kan vi snu fokuset på hvilke data som er relevante. Vi kan fokusere på hva som er vår RTO og RPO, altså Recovery Time Objective og Recovery Point Objective. Hvor mye data kan vi miste hvis det er en hendelse eller et angrep eller hva det nå skal være? Og hvor lenge kan tjenestene våre være nede? Da kan vi fokusere på det, for vi vet at når vi trykker på knappen, så kommer systemen opp igjen. Vi må bare vite at dataen er tilgjengelig. Og på dette feltet her så kan jeg bruke en hel dag, men nå tror jeg skal spinne videre. Da kommer vi til kost. Og kostnader i sky er et av de store spørsmålene, for kost er selvsagt et tema som med alt annet så henger det sammen med kontroll. Fordelen med sky er at her viser du kostnadene helt ned til timen, og noen ganger ned på minuttet. Og i MBIM så henter vi inn data fra AWS, og kan gruppere det per system, per konto eller per ansvarlig. Jeg kan se nøyaktig hva som koster mest, og jeg kan se hvor vi ikke er effektive. Så det øverste bildet her viser da for eksempel en standard applikasjon som er bygget, og den kjører 24-7. Men i MBIM så er hovedoppgaven knyttet til åpningstider på børsene verden over, og det er en mandag til fredag operasjon. Så vi bygde da vår automasjon til å ta ned tjenester i løpet av helgene, ta de ned når de ikke er i bruk, spinne det opp igjen når de faktisk trengs. Og det betyr jo da at umiddelbart så får vi en ganske god kostnadsbesparelse ved å bare bruke den standard infrastrukturautomasjonen som vi har bygget som en del av driftsprosessene våre. Og det er, automasjon er grunnstenen, men sky er motoren. I sky så spesifiserer du størrelsen på en server når den bygges, og kostnadene er lineære. Så et eksempel er vår high performance computer cluster. Hvis du spinner opp 10 servere av størrelse 1, og det koster like mye som å spinne opp en server av størrelse 10. Og det, da kommer det veldig an på hva slags arbeidslast du trenger at den serveren skal gjøre. Og når vi benytter oss av den funksjonaliteten, så gir det våre analytikere mulighet til å gjøre high performance compute på en brøkdel av det de vanligvis ville gjort, fordi nå kan de spinne opp større maskiner som arbeider raskere, enn å ha mange maskiner som er små og arbeider tregere. Hvis vi fortsetter litt, Håkon. Så hvis vi destillerer da sky-teknologien til de fire kvadrantene som Maki viste tidligere, så ser vi et ytterst komplisert bilde. Og jeg har med overlegg utelatt mye, men som med alt annet så avhenger forståelse av kompetanse. Så vi bygger opp intern kompetanse, vi fortsetter å ha et sterkt fokus på kompetanse, og medarbeidere som plutselig befinner seg i en helt ny verden og må lære nye triks. God sky-kompetanse, det er en attraktiv vare, og du vil finne også veldig store forskjeller på hvilken skyleverandør du ender opp med å velge. Neste slide, takk. Ja, tiden flyr. Jeg har ikke engang snakket om hvordan våre interne utviklerteam og selv våre tekniske forretningsbrukere har tatt i bruk skyteknologi direkte. Men det skaper en uavhengighet som den tradisjonelle tekniske leveranselinjen til nå leverer. Altså de våre forretningsbrukere støtter seg til IT for automasjon, men de er ikke avhengige av den. Vi leverer raskere, vi kan gjøre endringer raskere, det øker kvaliteten, og kontrollen blir da mye sterkere, for nå ser vi akkurat hva vi bruker penger på, og hvor vi kan forbedre kostnadene våre.
Så igjen, automasjon løsningen, men sky motoren. Og slik har vi bygget vår infrastruktur. Og med det så gir jeg ordet til den andre Håkon. Takk skal du ha, Håkon Brynnelsen. Dette Håkon Fjellberg. Så jeg skal, en av skyløsningene vi har, og som mange har et visst forhold til, denne rullende verdien av fondet som på våre nettsider som oppdaterer seg hele tiden. Så jeg tenkte, det jo en skyløsning, så jeg tenkte å fortelle litt om hvordan den fungerer og hva teknologien bak. Så hva magien bak den evige rullende verdien av fondet? Vel, den magisk? Absolutt ikke. Den riktig? Nei. Men hva egentlig riktig? Det et dypere spørsmål. Men hva da kvaliteten? Vel, ingen som jeg vet om kan gi en riktigere verdi av det fondet akkurat nå. Så, og når vi ser på dataene den har produsert live, når vi ser på det ettertid, så ser det ut som den oppførte seg veldig bra, faktisk. Men la oss ta en titt på løsningen i tre forskjellige aspekter. Jeg kan gi dere litt av historikken bak den, og litt av matematikken og datarytmen, som litt komplisert, og så komme til teknologien bak den, som skikkelig kul. Så denne tickeren, den har nå rullet i mer enn 10 år. Det første ticket den produserte var 5. april 2010. Og den første verdien var på rundt 2700 milliarder, så den har jo mer enn firedoblet seg siden det og talt dette her oppover. Og den matematiske modellen bak den har vist seg å tåle tidens tann. Den helt uendret. Mens teknologien har vi byttet ut underveis, og nå for et par år siden inn i skyen. Den har alltid vært et ledd i vårt mål om å være transparente og åpne. Og vi merker jo det at mediehusene de følger oss utrolig tett, spesielt når vi nærmer oss et sånt tusenskille. Men nok om det. Hva med først matematikken? Og den egentlig veldig enkel, selv om det noen og enhver kan bli litt skremt av disse formlene, så det ikke så veldig vanskelig. Den tar utgangspunkt egentlig i de seneste bokførte verdiene, og så justerer vi denne verdien med hvordan markedene beveger seg i henhold til aksjeindekser og valutakurser. Så den topplinjen her viser egentlig at denne net asset value, som verdien, den baserer seg da på en aksjebit, den første lyseblå, og den mørkeblå for alt annet som obligasjonene våre, utlånene våre og eiendommer og infrastruktur og så videre. Den lyseblå i midten, det da aksjebiten, så den tar da og ruller opp alle aksjeverdiene våre, linje for linje, og summerer det opp på en verdensregion, og så ser vi på hvordan gjorde indeksen i Asia det, eller hvordan gjør den det nå, fra den bokførte verdien, og så prøver vi å beregne ut en effekt på hvordan den påvirker fondet. Og det gjør vi da for Asia, Europa og så Amerika, og det summeres opp til å bli aksjeandelen. På rentesiden så den litt enklere, der bare kjører vi en valutakursjustering eller estimering av hvordan den delen av fondet utvikler seg. Men nok om matten, det siste her, det at totalt så det 44 verdier vi trenger inn i denne formelen. Hvorav 14 summer av bokført verdi, og 30 markedsindikatorer. Hvis vi ser litt på datarytmen, det den kompliserte biten. Matematikken enkel, dette litt krevende. For datarytmen, der må du se på tidspunktet til hvert eneste datapunkt, og det må stemme overens, ellers så kan det gi store sånne feilutslag i verdien. Det har vi sett i testmiljøer. Men hvis vi tar toppdelen av denne her, så det da vår daglige prosess, som begynner i vårt Singapore-team, der hvor gårsdagens sluttkurser, både priser og valutakurser, dette end-of-day-konseptet, det henter vi inn, og alle våre beholdninger sjekkes i vår investment book of records,
Og så verdsettes dette og bokføres i vår IBOR, som Investment Book of Records. Hver eneste aksje, rente, eiendom, infrastrukturinvestering verdsetter etter møysommelige regler, linje for linje, det mange tusen. Når dette signert ut, så summeres alt dette opp i disse 14 bøttene da, som denne tickeren trenger. Så opp i den Amerika-bøtta her, så renner det inn 4000 milliarder, så det store bøtter. Men ut på morgenen i vår tidszone, så erstatter da denne løsningen de forrige bøtteverdiene med de seneste utsignerte. På nedsiden av disse globale markedene, så ser vi at vi hele tiden vi henter inn markedsindikatorer, 24-5, altså alle ukene og dagene, hele tiden. Og de 30 datapunktene blir da bestemt og beregnet, og de fylles inn i formelen, og voilà, så har vi da en live proksimering av verdien. Men her det masse mer detaljer som jeg kunne prate mye om, men jeg tror jeg hopper videre og kommer meg til teknologien. Så hvis jeg snur denne rundt og så ser litt på baksiden, så har vi en sånn operation-side av LiveNow, hvor vi kan se hvordan den oppfører seg. Og der kan vi ta forskjellige aksjoner da, hvis noe skulle skje, men det veldig sjeldent. Denne løsningen bygget på såkalt immutable server-oppsett, og som Brynnelsen var inne på, så betyr det at vi trenger ikke å logge oss på den serveren. Vi kan ikke heller. Hvis noe skal gjøres, så kaster vi hele serveren, og så bygger vi den opp på nytt igjen, helt automatisk. Så alt definert som kode, og endringer gjør vi, og så ruller vi det ut helt automatisk. Og det sikrer jo at vi aldri får et såkalt konfigurasjonsdrift av serveren, fordi den bygd opp basert på kode. Denne løsningen kjører som regel helt alene, uten aktiv tilsyn, og den flink til å si fra hvis den trenger noe tilsyn. Og den tar til og med fri i helgene. Da trykker den selv på en sånn self-destruct button, fredag 23.00. Og så bygger den seg selv opp igjen på søndag 23.59. Dette gjør den skrur seg av fordi det litt kvalitetsproblemer med markedsindikatorer i helgene. Så, og ettersom vi ikke kan da regne det ut i helgen, så det ikke noe vits at vi betaler for at denne kjører i helgen. Så da kjører han seg selv ned, og så kommer han opp igjen på søndag kveld. Det gir også en veldig sånn komfort at du er vant til å rebygge løsningen i forhold til et disaster recovery scenario og den type ting. Og hvis vi for eksempel trenger å restarte denne her, så har vi en sånn liten sånn restart-button her nede. Det egentlig ikke en restart, det egentlig en self-destruct-button. Da bare bryter den seg ned, og da vil konfigurasjonen skjønne at oi, nå mangler det noe, og så bygger den det opp igjen. Så det betyr i sum at vi slipper konfigurasjonsdrift, alt automatisert, endringer kan utføres når som helst, uten at dere merker noe som helst, og dette er skykraft, vil jeg kalle det. Ordentlig skykraft. Så det var egentlig det vi tenkte å presentere, og da kan jeg overlate ordet tilbake til Roger, som vil kjøre en liten paneldiskusjon. Takk for det. Og da har vi fått et spørsmål fra publikum, som jeg tenkte vi kunne ta først. Og da et spørsmål om dere kan si noe mer om de HPC-applikasjonene dere kjører, for eksempel om hvor stor parallellitet det har, type minnebehov og eventuelt annen IO, og hvor mye data som leses og skrives. Og gjerne selvfølgelig også hvor mye koster det. Jeg tror ikke jeg skal gå i alt for mye detaljer der, men løsningen vår jo da basert på at sluttbrukerne faktisk kan spesifisere hvor mye prosessorkraft de selv føler at de trenger. Det jo en del ganske lignende spørringer og computes som
de er vant til å kjøre. Og da kan de selv velge, skal jeg ha 50, skal jeg ha 100, skal jeg ha 200 servere, og hvilken størrelse skal det være. Og den størrelsen dikterer da hvor mye CPU, hvor mye minne og så videre den arbeidslasten skal ha. Det vil da spinne opp, sier 100 av den type servere. Det vil kjøre computerlasten, og når den ferdig, så vil det spinnes ned igjen. Og vi har jobbet ganske aktivt med vår leverandør, slik at de leverer til oss sånne golden images i AWS, så kalles det AMI-er. Så vi baserer oss rett og slett på servere som er laget og bygget av vår leverandør, og så spinner vi det opp, og når vi ikke trenger lenger, så spinner vi det ned. Det eneste vi gjør fra vårt perspektiv er at vi ligger på en MBIM-sikkerhetsportefølje med tanke på log-analyse, antivirus og anti-intrusion, malware detection, alt dette greiene her sånn som du trenger for sikkerhet. Men alt annet enn det, så er det en helt standard server som kommer fra leverandøren. Og det har endret kostnadsbildet vårt, det kan jeg vel nevne, fordi tidligere så hadde vi en årslisens, og nå betaler vi rett og slett per time, per bruk. Og da er det veldig åpenbart for våre sluttbrukere hva det koster å ha denne tjenesten kjørende, og når de bruker den. Så da ser også den sluttbrukeren når den bestiller de antall servere, hvor mye det faktisk den jobben vil koste? Det gjør de. Mm. Ja. Jeg ser et annet spørsmål som har kommet inn her også, og det ble nevnt modulbasert kode. Hvordan henger det sammen med bruk av containere? Så når jeg sier modulbasert kode, så er det flere nivåer. Det ene er jo da når du bygger infrastrukturen, når du skal lage en server, når du skal lage en lastbalanserer, hva nå det skal være. Dette har vi bygget på en måte som følger en NBIM-sikkerhetspraksis, og at den da inneholder all den konfigurasjonen og sikkerheten som vi trenger. Men når du da installerer applikasjoner på servere, så nevnte jeg å bygge ting som pakker, og som det bygger som en RPM-pakke eller en apt-pakke i Linux-verden, eller chocolatey-pakke på Windows. Og skulle du bygge en container, så er jo det bare en standard Linux-server eller en Windows-server. Så du installerer den samme pakken, og prosessen er da akkurat den samme. Du bruker den samme logikken i bakkant, og den er gjenbrukbar. Jeg ser også et spørsmål her angående om det er noen national security issues med bruk av utenlandske servere. Den kan kanskje jeg ta. Så vi har hatt en del vurderinger rundt dette med GDPR, altså personvern. Og i de vurderinger så kommer også det med national security type issues opp. Fordi at amerikanske myndigheter til en viss grad kan pålegge skyleverandørene til å utlevere data. Så det som vi gjør er at vi sørger for at vi vet hvor våre data ligger hen, og at vi sørger for at våre data ligger innenfor EU. Så vi bruker i hovedsak Dublin-region som Amazon tilbyr som sted der vi lagrer våre data. Jeg har fått inn et spørsmål, det er hvor mange IT-årsverk dere har, og om dere har spart noen ting med å flytte til skyen? Ja, vi har omtrent 105 IT-årsverk, og det høres jo sikkert mye ut, men det er bare for at vi har mange folk som driver med systemutvikling og systemdrift. Så i Håkon Fjellberg sin avdeling så er det vel mellom 40 og 50 IT-folk som da driver mer med drift av teknologisk infrastruktur. Det har til en viss grad vært en del nye rekrutteringer, så da vi fjernet den gamle, eller tok den gamle IT-leverandøren ut av ligningen, så ble det viktig for oss å sikre oss at vi kunne drifte på en robust og stabil måte gjennom hele døgnet. Så vi har rekruttert en del i Singapore, og vi har rekruttert en del i New York, i tillegg til at vi bygde litt ekstra kompetanse i Oslo. Så noen nye rekrutteringer har vi hatt. Hvis jeg kan føye til litt der, er at hvis vi sammenligner det med hvor mange hoder vi hadde hos den IT-leverandøren vår, så har vi jo redusert det ganske kraftig, men så kan du samtidig si at vi har outsourcet til AWS. Så det blir litt sånn, du kan komme frem til alle svartyper, men det en annen effekt det har hatt for organisasjonen, det er jo egentlig at skille mellom det å drive med IT og det å drive med business har blitt mindre.
Så sånn sett så kan du også strekke strikken den veien og si at mange av businessbrukerne kan du nesten regne som IT-operatører da, i tillegg. Ja. Da kom det inn et spørsmål, og det hvor, om dere har spesifikke hoder hos AWS som jobber for NBIM? Ja, vi har et, eller skal du ta den, Håkon B? Det kan jeg godt gjøre. Vi har et kontoteam som er en del av også vår supportkontrakt med de. Så vi har et fast team som består av en technical account manager. Og det er en veldig god hjelp. Det er noe vi så god hjelp til helt fra begynnelsen, rett og slett. For det er ny teknologi. Det er nye utfordringer. Det er ting som du forventer fungerer, som kanskje fungerer, men du har ikke helt funnet ut av det selv. Og det å ha noen på leverandørsiden som kan ta de utfordringene og spinne det videre til de spesifikke produktteamene i AWS, det har vært gull verdt. Når vi satt helt i begynnelsen og skulle migrere vårt datavarehus, så vi det at databasen i AWS støttet ikke den størrelsen vi var ute etter. Så vi fikk vårt account team til å pushe på SQL-ekspertisen i AWS, og før det visste ordet det, så støttet de en database på 64 terabyte. Det var noe de aldri hadde gjort før, det gjorde de kun for oss, og nå det standard i AWS. Så det har vi tatt veldig god glede av. Da har vi noen... Jo, det kommer inn et spørsmål. Av hvilken størrelsesorden er det på antall CPU-timer det har behov for? Og da, jeg vil anta at det var en typisk mengde CPU-timer som blir brukt. Det er et godt spørsmål, det vet jeg ikke om jeg har et veldig klart svar på, men vi har en rundt, siden vi spinner opp og ned og avhengig av tidspunkt og behov, så er vi rundt en, si 400-500 servere, men det er jo da spredt på produksjon og dev og test og så videre. Ja, vi spinner vel kanskje ned 20% av det løpet av en uke. Og da kan du gjøre matematikken selv. Men da, et oppfølgingsspørsmål er kanskje da også hvordan gjør dere det med dev og testsøvere? Spinner de automatisk opp når det er behov for dem? Det er det vi legger opp til. Men igjen, det kommer litt an på applikasjonen. Og i noen applikasjoner så bruker de også dev- og testmiljøene for aktiv utvikling, så de er å ses på som produksjonsmiljøer, men de brukes da av utviklerne. Men automasjonen er lagt opp slik at du kan gjøre det. Ja. Og så et spørsmål om hvordan teamstrukturen blir med, om for eksempel dere har egne produktteam som fokuserer på applikasjoner, dashboard og så videre, og om plattformteam, om de også sikrer drift av AWS-oppsettet. Ja, det kan jeg si litt om. Så vi har delt den tekniske gruppen på litt mer enn 100 mennesker på to team. Det ene teamet driver med drift av teknisk infrastruktur, og det andre teamet driver med drift av applikasjoner og systemer og datavarehus. Og det teamet som da driver med drift av teknisk infrastruktur, det ledes av Håkon Fjellberg, som på kollen her. Og en av de grupper som han har, er noe som vi kaller for cloud services, og det ledes da av Håkon Brynets. I tillegg så har vi da et nettverksteam og et team som ser på sluttbrukerutstyr og et sikkerhetsteam. Så det er den tekniske infrastrukturdrift, og så har vi det andre teamet innenfor teknologi som da driver med applikasjons- og systemdrift og med datavarehus. Det består av noen team som jobber direkte mot forskjellige forretningsområder, så for eksempel noen team som jobber direkte mot våre aksjeporteføljeforvaltere, og noen team som sikrer den underliggende kjernen, enten av system eller av datavarehus. Og så har vi jo noen folk som driver med å holde våre tjenesteleverandører i øynene, så det blir jo et eget team. Ja. Og de teamene, det bør jeg egentlig også si da, de teamene har da tilstedeværelse ikke bare i Europa, i Oslo og London, men også i Singapore og New York. Så vi vet alltid at alle disse funksjonelle områder dekkes i alle lokasjoner. Ja, og så et spørsmål om databehov, om det knyttet til scenarioevaluering, eller om det kun trading? Nei, det alt. Det er mye trading-data. Det er veldig mye analyse på selskapsnivå, så det kommer sikkert nærmere scenarioevaluering.
så har vi jo et veldig stort behov for data og datakraft på ESG-området, så det er det som går på ansvarlige investeringer. Så der har vi også bygd opp veldig mye datarepository som vi analyserer egentlig kontinuerlig. Ja. Og så et spørsmål angående CI og CD, om det bare brukes ved pakka og image, eller om det brukes på hele infrastrukturen? Det brukes på hele infrastrukturen. Det bygges for å bygge infrastruktur, det bygges for å bygge servere, for å bygge platform as a service databaser og hva det skal være, og det bygges for å pakke. Og så knyttes alt dette sammen når du da skal ha en funksjonell server ut på andre siden, så bygger det serveren og pusher pakken på den serveren. Så alt er med i det. Ja. Og så et spørsmål om det er implementert automatisk self-healing, om det er kopier som brukes til automatisk og eventuelt av manuell intervensjon? Ja, og der lener vi oss veldig mye på den teknologien som ligger i sky. Så det finnes mye funksjonalitet som automatisk skalerer opp og skalerer ned, som automatisk bruker helse-endepunkter for å sjekke helse på servere og på tjenester, og så tar den aksjonen basert på det. Du kan også bruke meldingsmotorer som du sender en melding til, hvis et eller annet skjer, og så tar det en spesifikk aksjon. Så alt dette bygger egentlig på teknologien i skyleverandøren og hva de leverer. Ja. Det er kanskje viktig å legge til, Håkon, at da vi dro fra datasenteret over til Sky, så var det egentlig en av de tingene som vi nesten fikk med på kjøpet. Sant? Det er mye enklere å bygge high availability inn i dine løsninger. Ja. Men om man bruker de standardiserte løsningene hos leverandøren, hvilke tanker har dere da rundt eventuell vendor lock-in og muligheten til å kunne flytte til andre leverandører hvis det er ønskelig? Ja, det har vi vurdert ganske nøye da vi gikk til Sky, og så gjør vi det egentlig kontinuerlig. Så vi vurderer våre leverandører ganske så regelmessig. Og vi har kontrakter da på plass, rammeavtaler på plass med de tre største cloud-leverandører. Så vi kan bytte over. Vi vet hvordan vi skal gjøre det. Vi har ikke laget det ferdig på den måten at vi kan bare klikke på en knapp og så flyttes alt over, men vi vet at vi kan gjøre det. Så vi har sett på mulighetene og sett på hva som kreves av endringer for å kunne flytte over, og vi har det kontraktuelle på plass. Vi har vurdert om vi skulle lage en sånn backup-løsning opp og ferdig, men vi fant ut at enten så kan vi bruke våre ressurser på å optimere det vi har, eller så kan vi lage en backup-løsning, så valgte vi det første. Men det er mulig, og det vet vi. Et annet aspekt der er at vi tror at, sånn som Håkon B. var litt inne på, at vi flyttet fra datacenter til først og fremst infrastructure as a service, og litt platform as a service. Men vår våte drøm er å ha mest mulig software as a service. Og da blir den vendor lock-in mye mindre problemstilling, for da går det på enkeltleverandører på spesifikke software-tjenester. Flott. Mange er veldig bekymret for galopperende kostnader når man flytter arbeidslasten til sky på grunn av datakraft, og kanskje også spesielt med å flytte store mengder data. Ja, dere har jo allerede snakket en del om at dere føler dere har god kontroll på kostnaden og oversikt. Så er dette en reell bekymring sett fra deres side, eller er det mer snakk om en endring av arbeidsmetodikk og holdning? Og hva med forutsigbarheten i dette? Har dere noen vurderinger rundt det? Ja, jeg kan adressere det kort. For å svare kort, så er det vel riktig å si at vi var spente på kostnadsutviklingen, men ikke bekymret. Vi har tross alt penger på bok også, hvis nødvendig. Men vi erfarer vel nå at godt designede systemer heller gir kostnadsreduksjoner. Det er vel erfaringen så langt. Men når du vurderer å gå til sky, så må du også forstå at det er fundamentalt forskjellige kostnadsmodeller du har med å gjøre.
et datacenter hvor du eier serveren dine, så er det et såkalt CapEx. Og i sky så er det OpEx, altså i CapEx så må du investere i forhold til ditt peak nivå, det du tror du er maksimalt av det du trenger. Og da er du dømt til å ha veldig mye idle tid, hvor du ikke bruker det du har kjøpt. Mens på en OpEx-basert kostnadsmodell så betaler du kun for bruken. Så hvis det du gjør, det du bruker, er verdifullt for deg og din bedrift, så betaler du for den verdien. Jeg kan lett forstå bekymringer rundt kostnader, men samtidig er det også noe skyleverandørene vet, og de har veldig gode løsninger og mange alternativer for å kontrollere kostnaden. Både i forhold til å gi innsyn til den faktiske løpende kostnaden, og å sette begrensninger. At du får ikke lov å spinne opp en million servere. Du har et tak, ikke sant? Så du må designe løsninger som er tilpasset skyverden, da, og et sånt OpEx kostnads måte. Ja, det bare sånn, totalt sett så har vi en veldig god transparens av kostnadene, og vi justerer etter hvert. Men det krever at du ser på kostnad som en egen kompetanse innenfor teknologiområdet. Det krever litt å forstå hvordan det fungerer, og hvordan du kontrollerer det, og hvordan du ser kostnader. Ja, nettopp, takk. Da passer det jo bra å høre litt om sikkerhet. Det er jo et tema for mange, og i mange klassiske tilfeller så sitter jo mye av sikkerheten i randsonene i på en måte de klassiske løsningene, ikke sant? Så man har sikkerhet til kontorets fire vegger på en måte, og så har man utstyret på innsiden der, og så lever man i god tro om at det er sikkert og godt, og så kommer spørsmålet hvordan dette ser ut når man flytter det inn i skyen, og hva tenker dere om man må tenke annerledes når man flytter ting inn i skyen rundt dette, og i så fall, hva er deres erfaringer der? Du, det er et veldig, veldig godt tema, og viktig tema selvfølgelig. Og jeg tror jeg akkurat nevnte det, men en av våre grunner til å flytte inn i skyen var for å bli sikrere. Men jeg må jo si at alle bør være bekymret for IT-sikkerhet, og ingen er 100% trygge. Det øyeblikket du kobler med internett, så er du i en plass hvor du må tenke sikkerhet. Men vi vil jo hevde at vi nå er på et tryggere sted enn før skyreisen. Vi følger et kjent rammeverk, NIST CSF, Cyber Security Framework, som er et amerikansk rammeverk, for å sikre at vi jobber strukturert med cyber security. Dette er et fagområde som krever dyp kompetanse, enten du er i et datasenter eller i skyen. Og noe vi investerer mye tid og krefter på å videreutvikle. Så våre skyleverandører, de investerer enormt i å sikre den fysiske sikkerheten. Og utvikle tjenester for å hjelpe deg å holde din sky sikker. Og de investerer mye mer enn det vi noensinne kunne drømt om å investere i vårt eget datasenter. Men på toppen av det skyen gir deg, da, så er det vårt ansvar å sikre våre systemer og vår virtuelle verden. Og dette med brandmurer, nettverk, lagring, kryptering, det er fremdeles på agendaen. Så uansett, aldri tro du er 100% sikker. Og vi fokuserer faktisk mye av tiden vår på hvordan vi skal håndtere suksessfulle angrep. Det er ikke bare om å beskytte seg, det er å håndtere det når det skjer. Og det er mer et spørsmål om når. Ikke hvis. Og det tror jeg er viktig å ha med seg, uansett om du er i sky eller ikke. Ja, kjempebra. Da ser vi har fått inn et spørsmål til her fra publikum. Har dere noen gang opplevd at det ikke var tilgjengelig kapasitet når dere trengte det? For eksempel her store handledager, eller når en region var nede, og har dere noen tanke på SLA-arbeid og sånt rundt det også? Det har vi faktisk aldri opplevd, men det var en tanke som vi hadde i begynnelsen. Det har heldigvis ikke vært et problem, men nå har vi lagt opp til at vi har mulighet til å flytte til en annen region, som Akhvar var inne
på, så har vi bygget opp mesteparten av infrastrukturen vår i Dublin. Men det finnes flere regioner i EU-området som vi kunne flytte datalastene våre til, hvis det skulle vært et tilfelle. Men heldigvis har ikke det vært et problem. Der hvor skyleverandørene, i hvert fall AWS, kjenner jeg ikke til alle de andre, de har noe de kaller spot-prising, så du kan få lov til å kjøpe den overflødige kapasiteten til bunnpris. Og det er de ressursene som oftest blir spist opp hvis det er... Hvis det er sånn Black Friday-type events, hvor kunder betaler ut av skjorta for å få ressursene sine. Og de ressursene, de kan hende dør. Men hvis vi da passer på, når vi bygger infrastrukturen vår og systemene våre, at det er de systemene som kan tåle at noder går ned, som bruker den type ressurser, så sparer vi en god del penger når de er tilgjengelige, og så blir vi ikke påvirket når de faktisk dør. Er det noen fallgruver som NBIM klarte og eventuelt ikke klarte å unngå når dere migrerte skyen, som det kan være viktig for andre som vurderer den samme risen og er klar over? Jeg kan godt ta den. Jeg tror det er veldig viktig å ha top-level forankring. At alt opp til toppen er faktisk enige om at dette er viktig. Og at dere jobber med kultur i bedriften også, for det er en endring. Det krever en helt annen tilnærming, både til infrastruktur og til drift. Uavhengig om den er insourcet eller outsourcet, så krever det en helt annen tankesett rundt sky. Kanskje en ting som vi undervurderte var vel at sky gjør teknologien mye mer tilgjengelig for organisasjonen. Og den skaper en frihet. Og hvis du slipper en unge løs i en sandkasse, så kommer de bare til å finne på ting. Og hvis du da har en IT-organisasjon som skal rydde opp etter de, så kan det være tidkrevende og komplisert. Men det vi må sørge for da, fra mitt perspektiv, er å sørge for at vi lager automatiserte, standardiserte løsninger som er så enkle å bruke, og som gir sluttbrukerne faktisk, eller våre forretningsbrukere da, grunn til å bruke de modulene, i stedet for å finne på ting selv. Og dermed så kan vi på en måte styre det inn til å bygge ting på en compliant måte som vi kan ta eierskap til. Jeg kan bare føye til en ting til her. Du sa at vi hadde top-level anchoring på å flytte faktisk alt. Vi gikk 100% for sky. Og jeg tror det var en utrolig viktig suksessfaktor. Fordi på veien til sky så finner du utrolig mange småting som det som skaper argumenter for nei, men vi holder igjen dette systemet i datasenteret, vi holder igjen det. Det blir litt vanskelig. Vi skulle skru av datasenteret, og da måtte vi finne løsninger. Og det tror jeg var en av årsakene til at vi lykkes også. Og når det gjelder ditt andre punkt, som er veldig godt, dette med at vi tilgjengeliggjør og gir frihet, og der tror jeg vi skjønner at vår skyreise har bare akkurat begynt. Altså en ting er å flytte inn i skyen og flytte inn i nabolaget, men du må jo bli kjent med naboene, du må bygge om huset ditt litt og skjønne hvordan dynamikken er og skjønne mulighetene og klare å kontrollere en fremdrift der. Det, den reisen den har vi bare så vidt startet på, tror jeg. Ja, interessante perspektiver, ja. Det nevnte jo suksessfaktoren nå. Er det noen andre suksessfaktorer dere ser for dere som sentrale når dere flyttet inn i skyen? Ja, altså for oss, sant, hvis vi tenker tilbake på den driftsmodellen som vi hadde opp, så er dette med å bygge intern kompetanse veldig viktig. Så vi har jobbet hardt for å sørge for at ikke bare noen få teknologer, men generelt i organisasjonen, at folk har en ok forståelse av hva sky betyr og hvordan de kan bruke det. Og så er det selvfølgelig noen som går dypere inn, men å bygge denne basiskompetansen er viktig. Så har vi hatt et nesten monomant fokus på automatisering. Det er enormt viktig, for at uten automatisering så klarer vi ikke å drive sikkert og ikke drive effektivt. Og så har vi vært veldig nøye på å se på områder som vi ikke kan bli virkelig gode på. Der må vi tilknytte oss eksterne spesialister, for eksempel innenfor sikkerhet. Så der jobber vi sammen med veldig kompetente sikkerhetsleverandører. Og så har du den top-level support, og den top-level supporten gjorde det mulig for oss å unngå en sånn hybrid situasjon der du drifter både i datacenter og i cloud. Så vi gikk bare fullt for cloud, og det tror jeg også har vært viktig for oss.
Da begynner vi egentlig å nærme oss slutten av tiden, men jeg har fått inn et siste spørsmål fra publikum. Og da et spørsmål om du kan fortelle noe om selve arbeidspakken, om beregningene som kjører, om det kun er ETL, altså Extract Transform Load, eller om det finnes større numeriske beregninger. Der, jeg kan jo begynne svaret. Jeg tror det er mange svar på dette, men vi ser jo ny teknologi som nå dukker opp i cloud, så prøver vi å komme oss bort fra den standard liksom Extract Transform Load. Og nå begynner det jo å komme inn verktøy og tjenester hvor du har data marketplace, hvor du slipper å laste inn masse data. Det er faktisk datatilbyderne, de tilgjengeliggjør data direkte til deg. Du slipper å laste det. I type teknologier som Snowflake og den type ting, som bare er helt fantastisk. Det er bygd natively i cloud, og det ytelsen er bare helt super. Så det er flere tilsvarende sånne produkter, men det på en måte revolusjonerer den tradisjonelle ETL-tankegangen og lasting av data. Ja. Jeg ser det også at follow-up-spørsmålet samme publikum, og det om det tightly coupled eller om det kun embarrassingly parallel arbeidslast. Det høres ut som et spørsmål for Brynets. Ja, nå satt jeg og lurte på hva mener med tightly coupled. Vi har i hvert fall bygget systemene våre slik at de ikke skal være veldig avhengige av hverandre. Og det er også vår fremtidsvisjon. Hvis du går den IaaS-PaaS-SaaS-veien, er jo det at I en perfekt verden så er alt SaaS, men om den SaaS-løsningen er bygget og vedlikeholdt av et internt team, eller om den er bygget og vedlikeholdt av en ekstern partner, så er det allikevel en SaaS-tilknytning som du kobler deg til fra din applikasjon. Og det er dit vi ønsker å gå, men vi har fortsatt en god del tradisjonell infrastruktur, tradisjonelle systemer som er bygget av tredjepartsleverandører, som er sånn Windows-applikasjoner med next finished grensesnitt for å installere det, hvor vi har gjort mye for å automatisere installasjonen, men det er fortsatt mye tradisjonelle tilknytninger, og det er avhengigheter av IP-adresser og den type ting. Men der igjen da, å jobbe aktivt med leverandøren, og få de til å forstå at den type tankegang, det er legacy. Nå må dere komme dere vekk fra det, ellers så velger vi en annen leverandør. Og det er ofte en ganske effektiv trussel for å få de til å fikse systemene sine. For når du går til sky, så kan du ikke garantere at den serveren du satt opp i dag fungerer i morgen. Det er vedlikehold som også skjer fra skileverandøren, og den serveren du bygget opp, hvis du har brukt mye tid til å manuelt klikke deg gjennom grensesnitt, så må du gjøre det igjen i morgen hvis den har krasjet. Og det er ikke tid som vi er villige til å bruke, så vi ønsker å automatisere alt. Ja, da tror jeg vi avslutter med alle spørsmålene, så vil jeg takke alle publikum for å delta på webinaret, og en ekstra stor takk til NBIM med AG og Håkon F og Håkon B for veldig interessante presentasjoner og masse gode svar på spørsmålene. Tusen takk for invitasjonen. Det var veldig hyggelig å være her. Ja. Takk. Ha det bra. Ha det.